Fy faen, så jævla redd. Ja, ja. Å oh, nei. Å, fy faen. Nei. Jeg har vondt til å dø. Å, fy faen. Å, dritredd. Å, bare skjønner. Å, faen. Mamma, jeg glemte å ta det på video, så jeg begynte å synge. Det var ikke skummelt. Nei, det var jævla gøy. Bortsett fra når vi begynte å gjøre backflip på sånn midt i lufta. $200. Det var så gøy.